reis til Faans. Det her er historien om han kaptein Stuntan stumme papegøye Arne Belinda. Arne Belinda sin stummet var et hardt slag for han kaptein Stunt, og han ville faen ikke innse at han måtte leve sitt liv i ensomhet. Derfor engasjerte han to av sine nærmeste og letteste matroser til å overta av Arne Belinda sin plass. Faen, er det stammingen min, altså? Og det her er historien. Arne, Arne Belinda, og du skal du høre hans nød. Arne Belinda sov trygt under masten, sov trygt under masten, min venn. Jeg kaster en salt til Arne Belinda, og tyst kan du høre hans nebb. Arne, Arne Belinda, ja vel, og tyst kan du høre hans nebb. Loter en klage ifra Arne Belinda, en salt i var slett ikke bra. Men hva er det du liker da, kjære Belinda? Bruk nebbe og ønsk hva i helvete du vil. Pølse, pølse med lumpe! Pølse med lumpe? Fy faen i helvete, for en nebbete fugl! Satan!